Da er jeg klar for å gå ut og spille fotball, men som dere ser, masse hår. Uffa meg. Men da har vi fått de her fantastiske style wrap i altså så mange flotte farger. Når jeg lager min style wrap, måler jeg opp rundt hodet. Det er litt viktig at det ikke for stramt, for da kan du få det vondt i hodet. Riva opp. Så det viktig å lage en dobbeltknute, slik at den sitter bra. Så river av det ekstra. Overflødig stoff, tenker vi har. Så der. Vi tror også alltid at det litt forfengeligere. Sånn. Så kan du gjøre masse forskjellig da. Du kan brette de. Jeg synes kanskje ikke det så veldig fint å ha full bredde. Se, jeg prøver å brette det en gang. Starter nederst, surrer rundt, og den litt sånn klebrig, så du slipper teip på alt som er. Så bare å fortsette, surrer rundt hele legget, opp på, riv av, putt ned i tå, så sitter den hele gangen igjen.